Mens folk finner en plass. Velkommen til seminar om Disney. Det er Margunn som har det. Jeg håper at dere får et glimt av hvor viktig det er å ha et øye på hva som formidles gjennom populærkulturen. Disney er et eksempel, men det er et veldig godt eksempel fordi det er så mange av oss som bruker tid på det. Og fordi vi blir underholdt av det både bittesmå og voksne. Så, vær så god. Hjertelig takk. Jeg sa det der oppe. Det er jo fantastisk at Fokus Hverdagsmenighet går i gang og arrangerer noe sånn. Og så får vi en slik flott vinterlørdag på Jæren. Og så er dere her likevel. Så takk for det. Og igjen takk for entusiasmen til folk her. Vi bare kommer for å dele med. Og det er jo bare så gildt å få lov å gjøre. Jeg heter Margunn. Dere hører på mål at jeg er jærbu, jenta ifra Bryne, derfor Særikstad, Forhausteren ble jeg kalt når jeg gikk på bibelskole for x antall år siden. Jeg bytte i Kristiansand siden 1991, og før det var jeg litt her og der. Vi må jo det for å få utdannelse, alt kan ikke skje på Bryne. Men dialekten har jeg prøvd å være bevisst på å holde på. Dere hører gjerne litt sånn islag av noe sørlandsk iblant, men det er mest jærsk i hvert fall. Og det er godt å være på Jæren og få lov å bare være med den jeg er og dele det jeg har fått med mine egne. For det er noe spesielt å være på Jæren. Tro og verdier i Disney, angår det også? Et retorisk spørsmål. For hvis ikke jeg mente at det angår oss, så hadde jeg ikke sett av tid til å arbeide med Disney. Og jeg hadde jo ikke stått her og valgt å snakke om akkurat det. Men for at vi skal kjenne at ja, vi er her i et fellesskap, ikke bare vi, men vi er her i et fellesskap med han som har kalt oss til i vår hverdag å leve livet til hans ære. Han som er interessert i alle sider ved vårt liv. Han som bryr seg om fortellingene i mediemylderet, enten de er myntet på oss som voksne eller ungene. Han vil jeg gjerne be om velsigne den stunden vi har nå. Ja, kjære Jesus, det gjør vi her og nå. Vi ber deg om å velsigne den stunden vi har i lag, der vi skal se på noe som er på en måte utfordrende, på en måte inspirerende. Takk for at du gitt oss dagen. Takk for at du vil noe med at vi er her nå. Du vil berøre oss der vi trenger det mest, i forhold til det å leve som en kristen i en tid som vår, der mediene har så mye av vårt fokus. Herre, så ber jeg om at det, når vi ser det her, så må ingenting være viktigere for oss enn det djupe som bærer oss din nåde, din tilgivende kjærlighet og oppreisning. Og på grunn av den, så vil vi leve livet vårt til din ære, og at alt vi gjør, det er som var det for deg og ikke for mennesket. Takk for hver enkelt som kom, og jeg ber om at vi må kjenne at det var verdt det. Ikke bare i teorien, men i realiteten, for det at du, Jesus, du fikk slippe til å røre ved oss. Amen. Kan jo godt være at jeg likevel kunne vært med kamera i din heim og funnet ei i denne her posituren med akkurat denne kjolen. He? Det sier jo veldig mye om spørsmålet jeg stilte, angår det oss? Det angår også for det at ei som Elsa i Frost ble en modell for hvordan jeg skal se ut, hvordan jeg skal bevege meg, hvordan jeg skal synge, hele pakka, for så mange jenter. Og så kan det stå som et lite eksempel på alle de karakterene vi kunne funnet som guttene identifiserer seg med. Nå har ikke vi all vær og tid, så vi vil ikke brette ut hele lærretet. Men du sitter allerede nå og tenker på en karakter, jente eller gutt, så du har sett i ditt barn, ditt barnebarn, din som du er tante eller onkel til, din som du er lærer for, eller barnehage, eller hvor det enn er, i ditt nabolag. Du har sett så mange. Du kan også ha sett Kaptein Sabeltann, jeg vet det, men det er ikke Disney. For Disney, det er der vi er nå. Og Disney har så til de grader en globalt nedslagsfelt. Dere ser her hva som er blitt sagt i 2004.
Disney has created a world of fantasy that both entertains and educates children in this country, US, and around the world. Og dere ser hva jeg setter strek under. To ord som begynner på E. Educates and entertains. Ofte så blir vi værende i det første, underholdning. Og som foreldre, som tante, onkler, besteforeldre, hvem vi nå enn i relasjon til neste generasjon, så tenker vi veldig for, ja, og det jo bare underholdning. Og så tenker vi akkurat det samme når vi vil slappe av med noe på Netflix eller en annen kanal. Det jo bare underholdning, jeg må jo få slappe av litt. Å ja, Bibelen sier mye om at vi skal få slappe av litt. Men det ikke noen motsetning i mødlo å slappe av og å ha tankene med seg og reflektere litt. Hvem har fått oss til å tro at det å ha rekreasjon utelukker å ha refleksjon? Dere har hørt jeg måtte finne to ord på R. Da husker vi det. Hvem har fortalt oss at det ikke går an å ha rekreasjon og ikke bare og ikke også kunne ha refleksjon samtidig? Vi lurer oss selv. Og vi gjør ungene en bjørnetjeneste hvis vi tenker at det bare underholdning, og så sitter vi med nettbrett og tenker at dette så greit. Det veldig mye som greit. Jeg har bodd på Sørlandet. Alt greit på Sørlandet. Så greit at det. Det mye som greit, men det blir enda greiere hvis du hjelper dem til å vurdere det som ikke greit. Forstår du? For det ingenting nøytralt. Klart du forstår. Og her vi på bedehuset. Her vi som kristne, Håbeg, og hvis du nysgjerrig på dette og ikke får tog imot Jesus, så takk for du her. Og gå noen steg og lytte deg inn. Og så han her for deg også. Han som der for Lucy i Narnia-serien. Der Lucy treffer Aslan igjen etter lang tid og tykker at han blitt så forandret. Aslan, you're bigger. That's because you're older, little one, answered he. Not because you are. I'm not. But every year you grow, you will find me bigger. Det helt sikkert din bønn, din trang, ditt ønske for deg du har noe med å gjøre. At etter hvert så de vekser, så skal Jesus bli større for dem. Og da min utfordring til meg selv og til dere i hvor sterk grad vi går tett steg i lag med ungene, slik at alle de fortellingene som de også møter i Disney, ble det vurdert litt, at de ser litt. Hva det som i linje med det gode livet som Jesus har kalt meg til å leve? Det sanne livet. Og hva det egentlig som vil dra meg i en helt annen retning? Der ønsker jeg å være i mitt liv, og der ønsker du å være i ditt liv. Og når jeg så heldig at jeg arbeider på NLA Medieskolen Gimlekollen, har ansvar for kommunikasjon og livssynsstudier, går inn i journalistikken, går inn i mange sånne sammenhenger, så får jeg faktisk arbeide også med fortellinger som Disney. Ja, i lag med en annen brynejente, Ingvild Tukro, så fikk vi skrive rett og slett et kapittel i en ny lærebok som kom i vinter om barns mediehverdag. Og der gikk vi inn på Disney som danningsagent. Ja, det skal jo fint skal det jo være, sant? Faglig skal det jo være. Men danning, sosialisering, det vekser, det modnast. Hva rolle spiller Disney i det? Og dette var en bok som ikke var gitt ut på et kristen forlag, sant? Det Cappelen Damme Akademisk, de har alt mulig. Det var ikke en bok der vi kunne stå med Bibelen i hånden og referere til hva i Frost og Jake og Sjørøverne, som var de to fortellingene vi grep fatt i, stemmer overens med bibelske fortellinger, og hva stemmer ikke overens. Men det vi kunne gjøre var å gå rett inn på formålsparagrafen fra barnehage og skole og se hva stemmer overens og hva spriger i forhold til de verdiene vi uansett har et mandat, en myndighet til å forvalte når vi i den vanlige skolen, den vanlige barnehagen, ikke bare i de kristne skolene og barnehagene. Det var inspirerende. Og da fikk vi gjøre noe av det som vi fullt ut gjør her når vi i vår kristne midte.
vi gjør det som utfordret av i Bibelen selv, nemlig å lytte til hva Bibelen sier, lytte til hva ulike tekster i underholdningsmedien, i nyhetsmediene, i alle typer medier sier, og bygge en bru. Jeg vet ikke om det var Lars eller Anne Solfri som nevnte det, Mara, så tror jeg det var du, som var en dame som lyttet til Paulus i Aten. Når Paulus hadde gitt denne runden og lyttet seg inn på fortellingene som preget grekerne sin tenkemåte og grekerne sin tro. Dere kan lese om det igjen i Apostelgjerningene 17. Og det Paulus gjorde var jo å bekrefte og utfordre, og så forkynte han Jesus som sannheten. Og da Maris, hun tok imot, ble en kristen der og da. Det ønsker Anne Solfri og Morten Marius og Lars og meg og Stefan og alle vi som involvert i Damaris Norge og som jobber i kommunikasjon og livssynsstudie på Gimlekollen, å dele med dere, ikke bare med studentene som vi har. Lytt dobbelt til Bibel og samtid. Eller for å si det med den engelske formidleren, forkynneren John Stott, listen to the word and listen to the world. Rekkefølgen, word, Bibel først, så the words, ordene, fortellingene ellers etterpå. Og så hvis du interessert i teologi, så kan du gå til Karl Barth, og du kan gå til mange som har sagt det samme. Men å si det en ting, og gjøre det noe annet. La oss gjøre det. Lytte dobbelt. Og jeg var så heldig at jeg fikk litt prosjektmidler til å reise til Los Angeles, USA, Hollywood, og fikk rød løper, bokstavlig talt, rød løper inn til Disney sin hovedbase. Det var jo litt spesielt. Og hvorfor kunne jeg få det? For det at det er et kristent universitet i Los Angeles som står ragrygget midt i den mylder av fortellinger som skapes i den byen, og som utdanner bevisste kristne til å gå inn og gjøre en forskjell også i Disney-konsernet. Så kunne jeg bruke prosjektmidlene mine til det, og så underviste jeg litt på dette universitetet, og så, boy, der var jeg plutselig, og fikk gjøre intervju med de som med å lage filmene, og som skriver manus til filmene. En av de, Brian Goodover, er ikke bare inne mot Disney, men han en anerkjent filmskaper i Hollywood. Poenget for meg er jo å vise at jeg var yngre en gang. Ja. Og jeg er ikke samme som jeg var yngre en gang, og jeg hadde de samme brillene, jeg bare skiftet glas. Men det er jo så kjekt å få lov å stå jamsides med noen, så er det å gjøre en forskjell. Og så er vi helt enige om vi kommer fra Bryne eller fra Hollywood. Ingen fortelling er nøytral. Alt er mer enn underholdning. Ja, det er pekere til tro og verdier. Og bare for å vise at jeg ble bittelitt eldre, og så legger jeg armen rundt en som akkurat den dagen hadde jobbet 30 år i Disney-konsernet, og likevel så åpner han kontordøra for meg. Så jeg vil gjøre et intervju med han. Er dette her sånn briefing? Nei. Det oser av takknemlighet. Jeg håper du kjenner osen. Tenk å få lov å gå noen steg med disse, og avdekke litt mer av hvordan de tenker, hva de gjør, hva mål de har, og på toppen av det hele, få lov å stille noen spørsmål, så jeg så, det hadde de faktisk ikke tenkt på før. Dere ser, Mikke har sin egen gata inne i de svære områdene der de har alle sine studio, det er store ting. Merk dere hvor tid dette ble sagt, 1954. Measured by his social impact, Walt Disney is one of the most influential men alive. The hand that rocks the cradle is Walt Disney's. And who can say what effect it's having on the world? 1954, hvor lenge er det siden hun ser kjapp i matte? Kan vi si noe om hva effekt det har hatt på verden? Jeg tror ikke det går an å måle. Jeg tror ikke det går an å måle, men det var ikke vanskelig for meg å velge hva for et konsern i underholdningsverdenen vil jeg gå litt tettere inn på. Det måtte bli Disney. For stories are us, i ordets virkelig dype forstand.
Og når jeg nå har hatt privilegiet å få lov å være i litt afrikanske land og dele noe av dette, jeg sa det i går på et lærerseminar, jeg var i slummen i Nairobi, i en skole der, og fikk med meg ungene til å synge hele teksten på Frost, la det gå, på engelsk altså. Og hadde en kjempesamtale om hva som egentlig formidles der. Og det er bare et lite hint om hvor globalt det er, stories are us. Og det vi gjorde med fingrene våre, når vi sjekket opp sangen og så litt ifra filmen, det var å ha tommen opp på det vi syntes var bra, og ha tommen ned på det vi syntes ikke stemte med sånn som vi ville leve livet. Du kan høre hva jeg sier, jeg begynte helt forsiktig. Hva liker jeg her? Hva er tommel opp? Og ungene liker å ha tommel opp. Og så våger de å rette nedover når det er noe som ikke er bra. Så får det våge seg, som de gjorde en gang jeg diskuterte en film med noen femåringer, at det tommen ned den kom. Ja, når de skulle liksom få hun der inn gjennom den døra, og så var hun litt for tjukke, og så lo de. Det var jo så stygt. Ja, det var stygt. Klart vi skal tommen ned der. Vi skal tommen ned der. Og så fikk vi noen litt djupere samtaler etter hvert. Vi må begynne der ungene er. De avdekker gradvis at det er ikke nøytralt. Dette forteller meg noe, så jeg må bruke hodet. Au, ikke bare le på autopilot. Og så har vi en hånd. Dere skal bare få den her. For det er så enkelt, er det faktisk. Hva liker jeg her og hvorfor? Kan du bruke med littlefingen? Hva er det jeg ikke liker, og hvorfor ikke det? En langfing som sier, hva kan jeg lære her? En pekefing som sier, oi, unnskyld, det gikk jo litt fort. Å, beklager. Hva lærer jeg av her, og hvorfor? Å, den er litt sånn utfordrende. Hva lærer jeg av her, og hvorfor? Jeg er en livlige dame. Jeg har humor. Jeg lærer litt vel fort iblant. Og hvor fort det skjer at jeg dreges inn av situasjonen på en film, i en tv-serie, hva det nå enn er, og så kjenner jeg at dette er jo bare så løy og for en humor. Og så får jeg en korreks, heldigvis, for jeg øver meg i det, så blir jeg litt flaue, får litt sånn flaue smak i munnen. Hva var det egentlig jeg lo av her? Og så skal vi takke for humorens gave, at vi kan se humoren og le en god latter for lenge livet, alt det der. Men hvis vi stiller det spørsmålet, hva var det egentlig jeg lo av her? Så begynner vi å koble på tanken, og så reflekterer vi litt. Ungene forstår det kanskje vel så godt som oss voksne. Og så har jeg med den jeg, tommen på hele hånda, i kristne sammenhenger, så spør jeg, hvem må tro Jesus hadde tenkt om dette? Ungdommene er så herlig frimodige, de går med båndet. www, what would Jesus do? Ikke sant? Som en sånn påminning. La oss ha det i ryggmargen, la oss ha det på netthinna. Hvem må tro Jesus ville? Han er interessert i alt vi driver på med. Han som vil velsigne oss i alt vårt virke. Han som vil vi skal vekse i nåde og kjennskap. Han som vil at ungene skal vekse som hele mennesket i lag med Jesus. De to der er filmer som virkelig har betydd og betyr mye, særlig for jenter. Men verdiene der er like vesentlige om det er gutter vi forholder oss til. Nå har vi ikke all vær og sjans til så mye klipp, men la oss ta en bitte liten. Så skal jeg gi et spørsmål etterpå. Så kommer du inn i the mood på godt engelsk. Vi blir ikke værende der. Det er nok til å dra seg inn. De som ikke har sett filmen Frost får nå et lite hint om at det er lurt å se den. Og det viktigste, tenker jeg faktisk, er å se hele filmen. Og spør seg, den sangen som svirrer rundt i alle kanaler, fremdeles ikke alle kanaler, men han er fremdeles veldig populær, den dreges jo ut av fortellingen når vi bare hører den på radio eller i en annen kanal, ikke sant? Og da høres det ut, ja, hvordan høres det ut?
Nå skal jeg se hva jeg får til og teste grenser når jeg vil, for alle regler er forbi, er fri. Det synger vi på norsk. Let it go, let it go. Hva budskap er det i den sangen, når vi bare dreier ut sangen og lytter til den? Hva er frihet? Takk. Så presist. Grenseløshet. Men hvis vi går inn i filmen og ser hvor i fortellingen denne her sangen kom, og ser hva hadde skjedd før, hva skjedde etterpå, så ser vi jo at det, hovedbudskapet er ikke en grenseløs frihet. Hva er hovedbudskapet? Dere trenger ikke være så presis som vi fikk det her, altså dere får helt prestasjonsangst. Eller i hvert fall en viktig del, trenger ikke si hovedbudskapet, det høres jo veldig ambisiøst ut, men en viktig del av budskapet, noen som husker filmen og bare vil dele. Helt på slutten, det er noe med en hånd, det er noe med å ville offre seg for, det er noe med å ta ansvar, det er noe med å bruke til det gode, de evnene hun har fått her. Det er ikke grenseløs frihet, folkens. Det er veldig interessant. Dette er den første filmen som Disney-konsernet valgte å la noen andre skrive teksten til hovedliden til sangen enn de som skrev manus til fortellingen. Og jeg tror ikke det overrasker noen at den sangen ble eneren for gruppe som kjemper for at to kvinner skal være sammen og to menn skal være sammen, og veldig, veldig sterkt inn i lobbyvirksomhet der. For det teksten, grenseløs frihet, er det som står igjen når du bare hører sangen. Men går du inn i fortellingen, så ser du noen helt andre nyanser. Jeg deler det med dere, ikke fordi at jeg har jobbet mye med Frost, og du kan jo gå inn og lese det både her og der, men fordi det er en god illustrasjon på at vi må ha respekt for hele filmen, hele teksten, og gå inn og analysere det som faktisk formidles der. Samtidig må vi ta på alvor hva som skjer når ting løsrives, og der er det også et budskap som gjør en enorm virkning. Og det grenseløse frihet-aspektet, det er jo det vi kjenner igjen i så mange fortellinger som er ledd i dette postmoderne. Jeg bestemmer selv. Jeg setter meg selv i høgsett. Jeg definerer hva som er rett og galt. Jeg. No right, no wrong, no rules for me. I'm free. Sånn er det ikke, og sånn funker det ikke. Og sånn fikk jeg gå noen steg av med noen unger i Nairobi sin slum. Og da gikk opp noen stearinlys for dem, selv om de aldri hadde sett noen stearinlys. Hvem er hun da? En liten smak bare på en film som har tatt verden med storm. Og der du får en kvinnekarakter som tager ansvar, som lytter til stemmen fra havet, viskingen fra havet, via hun som vi kan si er som en sjaman i fortellingen. Og så har du en mix, og så har du behov for tommel opp og tommel ned. Møye tommel opp og ta ansvar og redde øya. Og en del tommel ned i forhold til hvor kommer denne her ledelsen ifra. Hva er det egentlig som er åndelighet her? Hvem er det egentlig vi skal feste lit til? Og så videre og så videre. Hvis tid og tillater det, så kan vi ta en liten snacks innom Vaiana på slutten, men først så har jeg lyst til at vi skal ta et litt større lerret for oss. Og vi gjør det fordi både du og jeg er i samme situasjon som oss Guinness. Vi trenger å pusse brilleglasser. For det er så fort gjort at vi ikke legger merke til det som formidles under overflaten. Vi ser det, for vi ser med det. Vi er en del av denne kulturen. Alle er barn av si tid, heter det. Men vi er kalt til å vurdere vår tid med de bibelske brilleglassene på. Og da er det behov for tomlene opp og ned. Hva i all verden ville Walt Disney med dette fantastiske konsernet han sette i gang på 20-tallet?
Han ville først og fremst lære ungene at det var noe som godt, og noe som vondt, og at det gode alltid vil triumfere over det vonde. Altså, we like to have a point of view in our stories, not an obvious moral, but a worthwhile theme. De vet, han visste hva han ville, han var a man with a mission. Men hvem er tommel opp og tommel ned her? Når hovedbudskapet er å si, ja, det gode kan alltid vinne over det vonde. Hva vil du si til dine unger i søndagsskolen? Det er jo en gavepakke da, i forhold til å si at det er ja til slutt. Det er en som har seire over det vonde. Og der hjemme skal det ikke være noen ting vondt, ingen smerte, ingen savn, ingenting som skurrer i gang. Men her i dette livet er det alltid slik at vi opplever det som at det gode seier over det vonde. Ser dere hvor viktig det er at vi lytter oss inn og gjør litt ut av samtalen, ikke bare spør, likte du dette, hvorfor det? Ja, ok, var det sånn, ja? Så disse fortellingene som Walt Disney var opptogen av, skulle vise djupere sett at det gode alltid seier over det vonde. De er preget av magi. Han brukte magi for at det gode skulle seire. Han var klar på at han ville ikke ha en spesiell religion, for han ville ikke provosere noen. I det gamle greske teateret, så heiste de ned en person i en korg på scenen for å vise at nå kommer magien inn i bildet. I fortellingene fra første start i Disney, og jeg skal ikke dra dere inn i alt det, vi har bare noen få minutter her, så har han brukt magi etter de har gjort så godt de kan. Etter alle disse dydene er blitt satt ut i livet, så blir de belønnet med noe utenifra. Og da tenker jo jeg, aha, det kommer i alle fall utenifra. Det kommer ikke ifra de selv. Ser du hvor jeg vil hen med sånne livssynsbriller på? Det er ikke sånn at det bare jeg er god og sann, så vinner jeg frem i meg selv. I Disney-universet, særlig frem til 1989, filmen frem til 1989. Nei, det var noe utenifra. Og da har jeg hatt det store privilegiet gang på gang på gang i samtale med unger og ungdommer sier, ja, og det er utenifra. Som kristen så er det også noe utenifra. Det er Gud, det er Jesus, men han kom til oss, og så kan du få mange flotte andakter ut av det, ikke sant? Med et tilknytningspunkt. Det kommer utenifra. Men ifra 1989 med filmen Lion King, så er det blitt mer og mer at dette åndelige, denne her hjelpen, den kommer av kommer innanifra, for vi er en del som menneske av den store religiøse settingen. Har dere merket dere det? Hvordan Pocahontas lytter til elver og blir fortalt at hjertet kan aldri ta feil. Hvordan vi i Løvenes konge får veldig mange hint til at vi er en del av the circle of life, som er panteistisk, midt i alt som vi vil bekrefte og bekrefte og bekrefte. Men magien var det som først tok... nå er det snart nettopp vært jul, så la oss få en liten her. And now I would like to share my memorable moment. When you wish upon a star, it symbolizes faith, hope, and all the things that Christmas stands for. So this is my personal wish for you. Something that can make Christmas every day. If you will just believe... When you wish upon a star, makes no difference who you are. Anything your heart desires will come to you. Haha. Ikke jul nå. Dere vet at det er mange flere som må ha med seg Donalds julekavalkade som han her introduserer på NRK på julaften enn de som går i kirka på den dagen i året der det er mest folk som går på en gudstjeneste.
det blir ingen jul uten Disney. Jeg måtte skrive en sak om det et år. For det er jo sånn det tydelig er. Men hva som ble sagt helt i starten? Tro, håp. Fikk dere det med dere, eller var dere allerede tilbake til jul? Ja, det er 19. januar nå. Det er ikke så lenge siden. Bare en måned. Tro, håp og alt det som julen står for. En tydelig peker til det kristne budskapet. Ja, vi kan ikke ta an på det. Tro, håp og alt det julen står for. Og stjerner, jeg får jo lyst til å tenke at stjerner den lyste over stallen den. Til Jesusbadene, frelseren. Men det som er greia er at det pakkes inn i en litt annen sammenheng enn akkurat det som folk flest tenker på når de hører tro og håp. Og gjennomgående i Disney sin produksjon så er det mest å ha tro på seg selv og håpe at når tiden er inne så får jeg hjelp. Hvem er dette? Å, det var godt, Tiril. Liker Levi den kanskje? Du skal slippe å svare. Det skal ikke vi si noe her om nå om Levi liker det. Men det er mange gutter særlig som liker å se på Jake og sjørøverne. Og min kollega Ingvild Tukro har gjort en dybdeanalyse på det, akkurat som jeg gjorde på Frost. Og veldig interessant å se hvordan magien fra Peter Pan og alle de gamle filmene mingles inn i en litt moderne fortelling, der de verdsetter vennskap og mot og hjelper hverandre, samholdet, men de trenger a touch of magic for å fullføre hver eneste gang. Så magien, den er der. Og da tenker jeg at når vi er i våre hjemme, i våre menigheter, så er vi nødt for, og også i våre skoler og barnehager, å lytte til hva som formidles på den andre siden. Det vil si, vi har jo inn i hjemmene også disse fortellingene, men det som formidles der må vi relatere til. Og det er klart at når konfirmantene har vokst opp med Disney og Hannah Montana, og så er det Meryl Cyrus som har et litt annet budskap i dag, så er det litt viktig at kateketen og ungdomsarbeideren refererer til hva det egentlig som har skjedd. Mediene spiller en svært sentral rolle når det gjelder religiøs sosialisering i vår tid. Altså danning, altså det å vekse. Så la oss lytte litt mer av til Disney. I går fikk jeg blackout, og plutselig kunne jeg ikke huske navnet på Philip Pullman. Jeg så siterer han opp og ned og i mente, for det jeg er så glad for at en ateistisk forfatter er så tydelig på hva han gjør. Han skriver fortellinger for å gjøre mer enn å underholde. Og han sier at alle fortellingene formidler hvordan vi skal bruke kreativiteten vår, hva moral vi skal leve etter. Ja, det formidles mye mer effektivt i en fortelling enn i en rekke med bud og regler. Og det skal vi ta til oss. Hvorfor forteller Jesus så mye fortellinger? Hvorfor er det så mange fortellinger i hele Bibelen? Hvorfor ligger vi i vår kristne formidling og kler vår formidling i fortelling? For det er en sånn sterk kommunikasjonsmåte. Men fortellingene har et innhold. Det er ikke patos, det er logos. Innhold, fornuft. Og det skal formidles slik at det er den som lytter blir dratt inn og møtes med sannheten. Og da kan vi bruke mange metaforer. Vi kan snakke om havmetaforer, at det første vi legger merke til er underholdningen, men så er det noe mer der, og på botten ligger det livssyn. Du skal ikke med dine smårollinger begynne å snakke om sekulærhumanisme og panteisme og sånn. Selvfølgelig skal du ikke det. Men de går ikke lenge på skolen før de har møtt ordet. Og de er ikke lenge i forhold til Disney-fortellingene og andre fortellinger før de har møtt realiteten. Så det er best vi henger med, for livssynene er der. Vi kan bruke et isfjell hvis vi vil. Poenget er at vi lytter til hva som blir sagt, vi legger merke til hva som blir gjort, og så avdekkes det noe mer. Og går vi da inn i Disney med hele rekka, så ser vi at de som er verdens største produsent av underholdningsfortellinger, de formidler et virvar av verdier. Noen tommel opp, noen tommel ned. Noen tommel opp, noen tommel ned. I en og samme fortelling.
Derfor tror jeg vi så fort lener oss tilbake. Og det er jo Disney, det er jo trygt og godt. Og så glemmer vi at det er noe mer der enn det vi først legger merke til. Derfor tenker jeg, i våre andakter for unger, samtale andakter høres så enveis ut. Men det trenger ikke være det. Jeg tror ikke det er det for deg. Du er der, bølger frem og tilbake. Ha bibelfortellingen der. Ha en fortelling du har fanget opp er veldig populære i barnekulturen. Og ha tommel opp og tommel ned. Og nå spør jeg meg en gang. Beauty and the Beast. Skjønnheten og udyr. Om ikke du kjenner filmen, så kan du se på coveret der, og med en gang kan du si til naboen, hva vil du bekrefte, og hva vil du utfordre i forhold til kristen tro? La oss si bekrefte først. Du sier det til naboen din, der du sitter. Det ligger i titlen. Skjønnheten og udyret. Hva kan vi bekrefte som kristne? Der. Ja. Vær så god. Det er det indre som teller. Har du hørt det før? Det er det indre som teller. Det betyr ikke noe hvordan du ser ut. Å gå inn i den fortellingen med det perspektivet som egentlig ligger i titlen, er kjempeinteressant. Og gir deg tilknytningspunkt til å formidle noe mer enn bare påstanden det er det indre som teller. En begrunnelse. De må alltid få en begrunnelse. De helt små må også få en begrunnelse. Og jeg snakker gjerne mer til meg selv enn til deg. Det er ikke sikkert du trenger å bli minnet på det sånn som jeg trenger. Det er så fort å glemme. Hvorfor er alle like verdifulle? Senest i dag til frokosten så hadde vi andakt med mine foreldre og les fra stille stunder på veien hjem. Wisløff. Som refererte til når den blinde var i ferd med å få synet helt igjen, så han folk gå omkring som noen trær. Husker dere bibelfortellingen? Og så gjorde Wisløff noe helt genialt. Han bare grep fatt i akkurat den setningen, og assosierte og spurte oss, som nå så rundt kjøkkenbordet på Bryne, ser vi andre bare dimt som noen tre? Eller ser vi de som skapt i Guds bilde, med Guds avtrykk? Skjønnheten og udyret. Hvorfor er alle like mye verdt? Bruk det. Da får du både vise at du bryr deg om hva de ser på, hva de lytter til. Og du får vise at det er ikke nøytralt, det forteller de noe, det de ser og lytter til. Og for det tredje, du får gå inn og hjelpe dem til å vurdere det. Og at det faktisk har kristen tro noe å si til alt. Lion King, kjempemøye å bekrefte. Vi må bare ta det fort. For eksempel når han ikke lenger har Hatuna Matata, men ser at jeg må ta ansvar. Og som vi bekrefter det, ta ansvar. Men så var det noe med religiøsiteten og det som er i meg, og ikke alt det som vi vet om at Gud kom til oss utenifra, han ble en av oss, og så kan du ta hele evangeliet. Når vi griper fatt i disse tre, så ser vi veldig tydelig betydning av relasjoner, være hjelpsom, vise respekt, tilgivelse, nestekjærlighet, tommel opp, tommelen opp. Lytt deg inn, hjelp de små til å ha tommel opp. Ha Bibelen der, og vis at du har Bibelen der. Vekt på frihet, selvstendighet og egne valg, ja, tommel opp. Men viktighet av utseende og prestasjoner, var det noe med at du har tommen ned litt? Midt i at det indre som teller, som vi hadde nå nettopp fremme, så ser vi så ufattelig mange pekere til det stikk motsatt, at det egentlig betyr det mest hvordan jeg ser ut. Egentlig betyr det mest hva jeg presterer. Og hvem jeg omgir med meg, de kule vennene og alt det der. Så jeg i min alder kan kjenne vil gjøre noe med min selvfølelse. Hva er da med deg som er yngre? Bibelen igjen, selvfølgelig. Så var det en forsker som sa, jeg er nok ikke så sikker på om Disney først og fremst skaper verdier. Jeg tror han enda mer spegler de verdiene som var rundt han,
i USA når han var på sin høyde ut fra 50-tallet og utover. Og det tror jeg vi kan bare nikke til alle ihop. Og så kan vi få en fin faglig forklaring på det, så at populærkulturen spegler det samfunnet det er med på å forme. Populærkulturen spegler det samfunnet den er med på å forme, med barn av vår tid, med gir videre bevisst og ubevisst det som har preget oss. Midt i det så hører dere hva Walt Disney sa. Jeg ønsker at mine fortellinger, våre fortellinger, skal vise at det gode alltid kan seire over det vonde. Og så har dreiningen til Disney skjedd i tråd med dreiningen, ikke bare i USA, men i verden. I forhold til å ha mer og mer fokus på at det religiøse er med en del av. Og derfor, tommel opp og tommel ned. Ser dere hvordan i en og samme fortelling, når vi går inn på verdier, så finner vi et clash. Vi vil gjerne løfte fram familieverdiene, og hvor viktig det er med samhold. Og plutselig så ser vi at nei, du skal føle deg fri i forhold til autoriteten. Alle de der, ja, lurt å ta bilde, og dere kan gi meg e-postadresse, så kan dere få det som PDF hvis dere vil. I hele den rekka der, så ser du tommel opp, tommel ned, tilknytningspunkt for å formidle det som Bibelen sier, og et spenningspunkt, fordi det går på kollisjonskurs. Ta ansvar, men fyll hjertet. Og så tenker jeg et lite øyeblikk. Ja, vi ønsker å oppdra våre unger til å være lydige og lyttende til foreldre, men så kan det komme til et punkt der foreldre ikke handler i tråd med Bibelen. Og der foreldre ikke tillater at ungen får gå på søndagsskole eller sånn. Hva da? Altså, vi skal være vare. Det er ikke bombastisk, men det er likevel det reelt, objektivt, sanne. Lyder Gud mer enn menneske? Så dere ser alle avskygningene her. Men jamt over så går det der på å ta ansvar og følge hjertet. Det er klasje der, at det er individualismen. Det er meg. Det er litt slik Elsa før det gikk opp et lys for henne mot slutten av filmen, at du måtte ta ansvar likevel. Følg ditt eget hjerte. Vaiana, det synes om hun bryter tradisjoner og regler som foreldrene representerer for gjennom hele filmfortellingen, og hun følger bestemora og sitt eget hjerte over farens vilje. Og bestemora var jo den litt mer sånn sjaman som hadde kontakt med det åndelige og som ga henne det egentlige. Og så er spørsmålet, kan vi knyte an til det og likevel si at ja, og noen ganger så er det faktisk at Jesus sier noe til oss så mor og far ikke i utgangspunktet vil være enige i. Men da er vi kommet noen år opp i alder før vi snakker om det. Enig og uenig. Hvem er jeg? Det desidert viktigste spørsmålet vi stiller oss, ikke sant? Og i fortellingene så er det en bråde spenningspunkt der også. Og jeg tenker, for at dere skal få lene dere litt tilbake og se hvordan Disney i dag fokuserer på hva er din verdi, og knytter an til en veldig populær sang av gruppen The Script, You can be the greatest, you can be the best. Så skal dere få se, len dere tilbake, Dream Big Princess. Vi har noen få minutter, det skal vi unne oss. Dream Big Princess. Så mange flotte, nydelige prinsesser vi har rundt om i våre barnehager, i våre søndagsskoler og i våre heimer. He? Gå tett på. Lytt. Veileds ved å stille spørsmål og gi pekere til svar. Tre typiske indre spenninger her. Alle mennesker er verdifulle. Det er det indre som teller. Nei, det er bare livlige, morsomme og glade mennesker som er verdifulle. Det er egentlig det inntrykk vi fort får.
det er det sin sier så viktig. Ja, utseende er viktigst. Kvinner kan være sterke og selvstendige. Nei, kvinner er bare virkelig lykkelig hvis de har en mann. Kan det bli mer feil? Tommel opp, tommel ned, vurder det. Og superkjapt her, noe er godt, noe er vondt. Tradisjonelt svart-hvitt, men hvem er den vonde feen i Tornerose og Maleficent? I den første utgaven var det veldig tydelig, i den andre mer gråsone og lettere å forstå, og kanskje til og med ha sympati med den vonde feen. Akkurat som endring i stemor og i Askepott i 1950 og 2015-utgaven. Populærkulturen speiler det samfunnet den er med på å forme, altså en liten justering i filmfortellingen for å passe litt mer til vår samtid. Veldig interessant for de av dere som vil gå litt djupere inn, og kjempeinteressant for alle som bare tenker, yes, dette skal jeg i hvert fall bry meg mer om og få med hovedtrekker. Det er altså ikke et verslikt univers. Der er magi der. Heller en religion i starten, og så er det blitt mer og mer av en østlig religiøsitet etter hvert. Tro, når vi går inn for landing. Jeg vil ikke velge ut en religion, sa Disney. For jeg tror på meg selv, jeg tror på menneskeheten, jeg tror på at det er verdt å skape underholdning som gjør at folk blir lykkelige. Likevel så bruker han uttrykk som du og jeg kjenner fra den religiøse sfære. Om tro, under, velsignelse, offer, noe guddommelig. Og da er det mange som vil si ja, i USA, men mer og mer i hele den vestlige verden, så er tro det å tro på trua. Altså ha sin egen tro og finne noe i seg som er verd min tillit. Og der jeg finner mening. When you wish upon a star, det er der nøkkeltemaet som vi så vidt fikk en smak på bare tidligere, som vi mimret litt jul, det er en sånn en tydelig gjennomgående tematikk i film og serier. Og da er det mine drømmer og min vilje og mine ønsker som står i fokus. Hvis jeg er god og sann, så får jeg en belønning. Men jeg skal først og fremst være god og sann i møte med meg selv. Jeg skal fylle mitt hjerte. Jeg skal stå på, gjøre en innsats, det blir en belønning en vakker dag. Jeg skal fatte mot, jeg skal ha håp og tro. Dere hører foran, dere hører han for dere, mener jeg. Det er det julen dreier seg om, sa Pinocchio. Håp og tro. Jeg fortjener å være lykkelig. Og i vår tid, der svaret på hvem jeg er, svaret på identitet, har gitt fra å være noe du har fått, fordi du er skapt i Guds bilde, til noe disse stakkars små ungene må erverve seg selv ved det de presterer. Og der det har gitt fra en tro på skjebne og ledelse til at du velger hvem du vil være. Vi snakket så vidt i går på lærerseminaret om hvordan unger langt, langt ned i alder blir utfordret på å kjenne etterpå hva kjønn er jeg egentlig. Så ikke bare snakke om hvem jeg vil være i forhold til hvordan jeg vil leve livet mitt, men hvem jeg vil være er lik hvem er jeg egentlig også i forhold til mitt kjønn. Der er ikke Disney ennå. Men de er veldig der at folk roper på at i neste film med Elsa og Anna så vil vi ha en kvinnelig kjærest til Elsa for å modellere samkjønnet partnerskap. Vi hører så mye av eksistensialisme i vår tid, så vi som voksne skal sette rette bjeller på kua. Velg selv hvem du vil være, og samtidig vær i forandring. Jeg er ikke sikker jeg er den samme i morgen, men bare jeg er lykkelig, så er det greit. Lykke står i sentrum. Han ville skape lykke og håp. Han gjorde det.
Spørsmålet er bare, hva er basis for den lykken? Tre punkt vil jeg si, ut fra min forskning og det jeg har lest av andre, er det et Disney-livssyn egentlig består av. Det er for det første, det gode får lønn, og det vonde blir straffet. Det er for det andre, har tro på deg selv, og noe som er større enn deg selv. En høyere makt over deg eller i deg. Du bestemmer. Og vær optimist og stå på. Og da kunne jeg ha lyst til at vi brukte fingrene og spurte hva jeg liker her, og hvorfor jeg liker jeg ikke, hvorfor ikke det, hva kan jeg lære her, hva lærer jeg av? Ja, du lærer ikke av akkurat tre teser, men dog det som er unna. Og hva ville Jesus tenkt om dette? I en sum, hvordan finner du berøringspunkt og spenningspunkt for formidling av kristen tro her? For vi er der at hjertet vårt skal bevares framfor alt vi bevarer, for livet går ut fra det. Og hjertet vårt, det er sentrum for personligheten. Det er den vi er. Og så er det også der følelsene virkelig briljerer. Så i en dobbel betydning ber jeg om å utfordre meg selv og dere når vi går steg og i lag med barn og unge og har klart for oss. Fortellingene vil treffe oss i hjertet i den forstand at følelsene settes i sving. Følelsesmessig reaksjon må fylles av en tankemessig refleksjon. Og så skal det store hjertet, kanskje lage fint hjerte, kanskje sånn, som står for sentrum i personligheten, være det som vi ber om å bli bevart og få vekse i, slik at vi sier alt som er rett, alt som er sant, alt som er godt, det legger vi vekt på, og da vekser vi. Så lykke til med de steg og inn i Disney-universet. Meld meg, eller jeg kan legge en lapp her, så du kan skrive navnet ditt, hvis du vil ha dette i en PDF, og så tagges det opp, og så kan du lytte, men først og fremst, du kan snakke med meg i pausene, det er gyselig gilt for meg. Så lykke til der du er med dine, uansett hvilken relasjon du har til de biologiske, så har du noen som er dine.